Så vi har en gutt som drar en lekebil med en snor. Så det er en dragkraft. Hva var det vi brukte? S var det vi brukte. S på dragkrafta. Og her er det egentlig en vinkel mellom snora og underlaget, men jeg begynner med å forklare oppgaven uten den vinkelen. Så vinkelen er bare det er prinsipielt det samme, men jeg kan forklare etterpå hvordan man tar. Vi jobber ikke med vinkler, for det er ikke det som er hovedpoenget, men jeg kan forklare også det med vinkelen. Så vi sier da at han har trekket med en kraft S som er 15 newton. Og vi lurer på hvor langt har gutten trukket bilen når han har gjort et arbeid på 150 joule. Så W 150 joule, og hvor langt er arbeidet da? Hvor lang er strekningen? Jeg må nesten bruke en annen bokstav her for å ikke gjøre det for, så vi kaller det for T. T er 15 joule, og så har vi en strekning S. Så hva er strekningen? Og da er vi inne på, ikke sant, jeg sa i sted med friksjonskraft da. Når vi har friksjonskraft, så går friksjonskraften i motsatt retning av bevegelsen. Og da er det et energitap. Her går trekkraften i samme retning som bevegelsen. Så gutten tilfører energi til bilen. Og hvor mye energi tilfører gutten til bilen? 150 joule. Det er arbeidet av kraften hans. Så når vi tar arbeidet W, formelen som jeg ikke snakket om i sted, men jeg kommer tilbake til det altså i vanlig undervisning, eller i enten webinar eller vanlig undervisning, det er T gange strekninger. Og fortegnet avhenger av om de er i samme retning eller motsatt retning. Hvis det er samme retning, så er det pluss. Hvis det er motsatt retning, så er det minus. Altså hvis det er samme retning, så tilfører vi energi. Hvis det er motsatt retning, så stjeler vi energi, som jeg sa. Så W er T ganger S. Og da har vi en ligning som sier at S er W delt på T. Og W var altså 150 joule, og T var 15 newton. Så da får vi en strekning på 10 meter. Så det er hvis han trekker i samme retning. Så for hver meter han trekker, så tilfører han 10 joule. Er det riktig? Er det det jeg sa? Er det riktig det jeg sa? Nei, unnskyld. For hver meter så tilfører han 15 joule. Det var det. Og der det var feil. Så han har en kraft på 15 newton, så for hver meter han trekker så tilfører han 15 joule. Og så har vi det med vinkel. Så hvis krafta egentlig som sagt er for spesielt interesserte, for jeg kommer ikke til å ha noen oppgave om det, men hvis krafta egentlig er la oss kalle den for P, sånn med en vinkel på 20 grader, så er det eneste som teller for å regne ut arbeidet, det er den komponenten, som vi sier, av den vektoren som er i samme retning som bevegelsen. Så da må vi regne ut hvis P er 20 newton, 15 newton, så må vi regne ut hvor mye er
den komponenten som er vannrett. Og da, jeg vet ikke, jeg har ikke sett på hvor langt dere har kommet i matte, men da må dere bruke det som heter kosinus. Så da må dere ta P ganger kosinus av 20. Og kosinus av 20 grader. Da må jeg passe på at jeg bruker grader, altså degree, på kalkulatoren min. Så den tar 20. Og så tar jeg kosinus. Det blir 0,94. Og så ganger jeg det med 15. Hva skjedde nå? Der, ja. 14, ja, så det blir 14. Så det er 14, eller jeg kan runde opp til 14,1. 14,1 newton. Så det er bare den delen av kraften som trekker i samme retning som bevegelsen som utfører arbeid. Den andre delen av kraften, den har rett vinkel, den er med rett vinkel til bevegelsesretningen, og den utfører ikke noe arbeid.